For 10 år siden begynte FN å sende nødhjelp til Sudan, som herjes av borgerkrig. Det er nådeløs krig. Sult brukes som våpen. Norge har alene gitt 800 millioner for å stanse blodbadet. Hittil har alle forsøk vært forgjeves. I Brennpunkt i kveld vil vi vise hvordan velment nødhjelp kan sminke et folkemord. Klokken 6. Det morgen i Lokishokio. På flyplassen i den kenyanske grensebyen lastes nødrasjoner til sultofre. For 10 år siden fantes ikke denne byen. I dag bor det 30 000 mennesker her, og de fleste jobber med nødhjelp. Denne byen eksisterer av en eneste grunn, borgerkrigen i nabolandet Sudan. Incredibly long war. I mean, this war has been going on really on and off for more than 40 years. But it is partly because it is so slow. The state of southern Sudan, the state of the infrastructure, the agriculture, the education, the health of the people is the same as it was 50 years ago. This is a place that has lost not just one generation, but two or even three generations of people. Fjernt fra krigen i Sudan samles en gruppe diplomater og politikere til et møte i Oslo. Norge har i flere år brukt betydelige midler på å få i gang fredsprosessen i Sudan. Utviklingsminister Hilde Frafjord Johnsen og vår USA-ambassadør Tom Vrolsen spiller nå sentrale roller i denne prosessen. Vrolsen er FNs spesialutsending for den humanitære innsatsen i Sudan. Så vi er inn for en lang, lang periode med nødhjelpsarbeid der nede. Frafjord Johnsen er leder for giverlandenes støttegruppe som arbeider for fred i Sudan. De forsøker å blåse liv i fredsforhandlingene, og alle giverland og naboland til Sudan er invitert. Sammen skal man nå sette nye betingelser for nødhjelpen. Vi har også gitt de klare signalene at det er grenser for hvor lenge det internasjonale samfunnet vil komme opp med humanitær bistand på det nivået vi nå har gjort, uten at vi ser politiske resultater. Problemet er å få de stridende parter til forhandlingsbordet. Det vi nå gjør, er å sette ting på plass, sånn at trøkket kan være der når de setter seg ordentlig ned. Og der er det selvfølgelig foreløpig snakk om millimeter, fordi de enda ikke har virkelig satt seg ned på en skikkelig måte og blitt tvunget til å forhandle over tid. Det er ikke første gang det er konferanse på Holmenkollen for å skape fred i Sudan. Forrige gang var i 1994. Den gangen mislykkes man totalt. Vi hadde 2-3 runder hvor partene møttes. Men de viste seg nok en gang å være totalt useriøse. De var ikke villige til å inngå de nødvendige kompromisser. I 16 år har man brukt sult som våpen. Et grusomt og dødelig våpen som først og fremst rammer den uskyldige sivilbefolkningen. I 16 år har de muslimske fundamentalister i nord prøvd å gjøre islam til Sudans statsreligion. Og i 16 år har SPLA, Sudanfolkets frigjøringshær i sør, kjempet mot det undertrykkende Khartoum-regimet. Men dette er ikke først og fremst en krig om tro. Dette er vel så mye en krig om det frodige sør, for det er her det finnes olje, mineraler, vannårer, og her er den fruktbare jorda. Dette kunne vært et rikt og selvforsynt land. I stedet er det blitt verdens mest underutviklede, hvor halvparten av statsbudsjettet går til å drive krigen. I denne krigen om Sør-Sudan er Nuba-fjellene blitt strategisk veldig viktig. I 14 år har Khartoum-regimet brukt sult og isolasjon for å tvinge Nuba-folket i kne. Nå gjør de alt de kan for å hindre nødhjelp til dette folket. Lokishokio er Kenyas travleste flyplass. De aller fleste fly til Sudan tar av herfra.
Det ser veldig effektivt ut. På papiret så er det så og så mange tusen tonn mat som er dumpet i et område. Og da føler jeg at det var et eller annet spill bakom, som drenerte kanskje noe av maten, og som da førte til at maten gikk til andre, det ble ganske frustrerende. Det er i alt droppet mat over Sudan for 12,5 milliard kroner. Over 40 organisasjoner henter sine forsyninger i nødhjelpsbyen, og gjennom FN er de slått sammen i organisasjonen OLS Operation Lifeline Sudan. One of the problems that's arisen over the years of these massive ongoing relief operations is that they become institutions, they become self-perpetuating institutions, and they develop a life and a logic of their own, and the logic of those in charge is often to sustain this institution. They have a responsibility to very many people who are employed, to keep them employed. They have many contracts which they want to, you know, keep sustained, etc. And even when the actual need for relief reduces, they will sustain the operation at a high level because they know that if they cut back, it's going to be difficult to increase it again. FN har akseptert Khartoum-regimets betingelser om at nødhjelp ikke kan fraktes fritt i Sudan. Men hvilken rolle får FN når regjeringens taktikk er å bruke sult for å få befolkningen til å overgi seg? But Operation Lifeline Sudan works with the agreement of both the warring parties. And so far, the government of Sudan has always refused to give us access to Nuba, so unfortunately, we've not been able to go there. Dette er jo en veldig spesiell setting, synes jeg. At man går en slags avtale med parter som fører krig og sier at ok, vi tar oss av nødhjelpen, så får andre ta seg av krigen eller prøve å få en fredsløsning, og så sørger vi for nødhjelp i mellomtiden. Jo, jeg er klar over det. Men da må man jo, for det første må man jo være klar over at man tross alt arbeider innenfor et suverent og selvstendig land som har en regjering. FN kan ikke, som enkeltorganisasjoner muligens kan, bare fritt gå fram og gjøre hva de vil uten hensyn til at du tross alt her har en regjering, og det er visse regler som skal følges i det internasjonale samkvemmet. Problemet er jo det at de som gjør fordelingen i området selv, direkte og indirekte, er part i konflikten. Og jeg tror det er naivt å tro at en part i konflikten vil kunne fordele nødhjelp på en rettferdig og skikkelig måte. I skyggen av FNs velfylte Hercules-fly er også småflyselskapene stasjonert i Lokkisjokjo. UN in this area, especially under Operation Lifeline Sudan, are dupes of Khartoum. Khartoum tells them where they can go, tells them when they can go. OLS is just a puppet Khartoum. Det er ytterst få hjelpeorganisasjoner som tør å trosse regjeringen ved å fly mat og utstyr inn til de forbudte områdene. So we go in with the permission of the Nubians, but we never have the permission of the government of Khartoum. The government of Khartoum has mortared us, has attempted to bomb us, has shelled us. Of course, all the pilots are scared, so they want to land and to leave within half an hour. But they are earning a lot of money by flying food and people up and down. So as a result, it happens that a flight is ready, for example, for the Nuba Mountains, and then the people have to offload it again because the pilot will suddenly inform them that they will go to Baal Ghazal or Apennal or wherever. Vi får være med Nuba-folkets hjelpeorganisasjon og den nederlandske organisasjonen Nubib. Denne nederlandske organisasjonen har de siste tre årene betalt all flytransport inn til Nuba. Rett før landing blir vi likevel truffet. Det ene dekket rives i filler, flyet skjener sidelengs, og vi lander på ett hjul. Flyverne ber oss skru av kamera. De vet at en nærliggende garnison kan treffe flyet også på flyplassen. Det haster å få skiftet dekk og losse utstyret. Og så skjer det alle frykter. Vi må løpe over flyplassen for å komme oss i sikkerhet opp i fjellene. Flyet må ta av uten passasjerer,
og en rekke hardt sårede soldater som skulle vært med må bli igjen. Nuba er igjen uten forbindelse. Regjeringen nekter ikke bare innflyvning til enkelte områder, men de hindrer også aktivt hjelpen som kommer inn. Because what happens is, not necessarily the Nubas, but all over southern Sudan, when the UN brings the supplies in, then they send the raiders in, and the raiders raid the supplies and take them back to Khartoum. Er det da krigen som skaper sultkatastrofene? Hvordan kan et så stort nødhjelpsapparat ha så liten kontroll? For selv i de områdene som får mat fra FN, dør folk av sult. På det tidspunktet jeg var der, så hadde vi på papiret nok ressurser, nok mat til å kunne hjelpe de nødstilte. Likevel så opplevde vi at det var mange som ikke fikk mat. Vi hadde jo stadigvæk nye pasienter som kom til våre sentre med svær underernæring av barna. Og mange av disse, de hadde ikke egne representanter i denne landsbyen. De var interne flyktninger, og det var ingen som tok seg godt nok av dem. Så lenge nødhjelpsindustrien fortsetter å pøse på med hjelp og ikke har noen oversikt over hvor mye som trengs eller hvem som fordeler maten på bakken, vil i første rekke soldatene få av nødhjelpen, og deretter vil man følge en rangordning. Vi fant en del spredte bosetninger og familier, og der opplevde vi en hytte som hadde, skal vi si, hvor familien var ganske sterkt relatert til høvdingen, velfødde unger. 5 minutter unna, så fant vi utsultete barn, og blant annet en gutt vi prøvde å ta med oss på 12 år, var helt avmagret, og han døde kort tid etter at vi begynte å prøve å få transportert ham tilbake til vårt senter. Vi ønsket å etterundersøke, hvor man da går spesifikt til alle familiene og spør hvor mye mat fikk du. Det ble vi også nektet å gjøre. Og i tillegg så var det området hvor vi hadde ønsket å reise inn for å se og vurdere situasjonen, hvor vi også ble nektet adgang. Og det er frustrerende og gjør at du begynner å tenke, hva er det som foregår i dette området? Hvordan manipuleres vi, hvordan manipuleres folk, og hva skjer? Det er mye penger i nødhjelpen og få krangler om prisen. Tidenes største nødhjelpsoperasjon har etter 10 år skapt en egen nødhjelpsindustri. Er det derfor man ikke har oversikt over den maten som slippes ned over landet? I mean, the statistics that were collected by the British colonial administration in India 120 years ago are far superior to the statistics collected in southern Sudan. It's quite extraordinary that billions of dollars have been spent and even this basic information is not available. The moment the mortality figures are examined, then it is a process of calling the entire international aid bureaucracy to account. If it turns out that they didn't save very many lives, then questions are going to be asked about, you know, how decisions were made, whether this money was well spent, etc., etc. It's much, much easier to just talk in very, very general terms about millions at risk, you know, millions saved, without actually getting precise, because precision might be very, very disturbing. Det har vært et veldig godt møte. Gilt møte, som vi sier på Vestlandet. Ja, det har det altså. Norge bruker mye penger på å skape fred i Sudan. Siden 1983 har Norge brukt 800 millioner til nødhjelp og bistand i Sudan. Frafjord Johnsen forsikrer nå at hun skal sette nye betingelser for nødhjelpen, men hvilket konkret press skal legges på partene? Ja, det ligger også for eksempel at vi ønsker å bidra til etablering av et forhandlingssekretariat. Vi ønsker å bidra til etablering av komiteer som kan forhandle med partene. Vi ønsker å sette opp noen stabbesteiner, som er litt av betingelsen for at vi skal fortsette vår støtte. Det slippes aldri matsekker over Nuba-fjellene. I 14 år har Nuba-folket vært uten noen form for hjelp fra FN. Det lille som kommer inn av nødhjelp kommer fra ulovlige flyvninger. Over 100 personer er involvert i hver forsendelse. Mennene vokter flystripa, mens kvinner og ungdommer bærer. Hver gang risikerer de livet. Bombefly og artilleri angriper jevnlig. Ingen vet riktig hvor mange som bor her, men man antar at det for 10 år siden fantes omkring 1 million nubar. I dag er det bare 400 000 igjen.
Likevel, kontrasten til den nødhjelpsvante sør er slående. One of the most encouraging and morale-boosting things about the Nuba Mountains is this extraordinary spirit of self-reliance and self-confidence that people have. They know they can survive. They've been driven from the fertile plains, but they've terraced the mountainsides and they grow food right up to the tops of the mountains on these terraces, which have been painstakingly constructed in the middle of the war. And in a good year, they feed themselves and they don't want external assistance. It's still outrageous that so many Nuba children die before the age of five. Arra og ungene hennes vet at de risikerer å bli drept ute på åkeren, for regjeringen passer på å bombe Nuba-folket akkurat ved innhøstning, og soldater ødelegger kornlagrene. Men Arra har ikke noe valg. Hun forsørger barna sine selv. Mannen er blitt borte i krigen. I was just near there, and then it came and bombarded even me. I was, and when it went, then I moved it to the place of incident. I took photos of dead people and even injured people. These were people who had resisted the worst that the Sudan government could throw at them. They'd been outnumbered 5, 10, 20 to 1. They'd been sometimes going into battles armed only with rocks or with 1, 2, or 3 bullets in the magazines of their guns, and yet they had resisted, they had survived, they'd won through. Selv om Nuba-folket kjemper en ensom kamp mot regjeringsstyrkene fra nord, får de også hjelp fra SPLA-geriljaen som gjemmer seg i fjellene. If SPLA have an information about that attack, then they do inform the villages that are intended. And SPLA will go in the bush to wait for them. So the fight is start from there. And the civilians go to hide themselves from the bombs. They do go to the caves and so on. I think the Nuba Mountains are important for several reasons. First, it's very fertile farmland there. This land can feed a lot of people. And they want to bring in their tractors. They want to uproot all the traditional farms, the traditional villages, and turn these into large-scale commercial mechanized farms that they can feed the cities of northern Sudan. Secondly, it's important culturally as part of their political project. The Sudan government wants to build an Islamic state. Now, the Nuba, you'll find Islam, Christianity, and traditional beliefs even within the same family. The Nuba don't care. As long as you are a good neighbor, a respectable citizen, and you obey the law, that's it. It's a tremendously tolerant society. And the very fact that you have such a tolerant society, in which many, many people are Muslims but are tolerant of Christians and non-believers, is itself a threat. It's a very profound ideological threat, philosophical threat, to the project of the regime in Khartoum, and they want to stamp it out. Et av de sterkeste grepene Khartoum-regimet har gjort for å kontrollere sivilbefolkningen er å bygge såkalte peace camps. Disse fredsleirene er bygget ved regjeringens militærforlegninger, og det er særlig etterlatte kvinner og barn som søker dit. De blir lovet legehjelp, mat og beskyttelse fra krigen, men sannheten er en helt annen. The enemy is not good with them. Yes. What are they doing? He used them to do everything with them. Yeah. And then the women. So many of women there, they have pregnant. They are pregnant. Yeah. From them, yes. Which is very bad
for us. Yes. Children. The children, they take some of them to in another area. And now they are there. They are learning the Quran and whatnot. So Arab want to make these people to be a Muslim. The children who are taken there, their mother, they never seen them again. Yeah. They never seen them again. Some of the worst camps that have been seen in Sudan have been in the Nuba Mountains. Some of them are camps run by so-called Islamic Relief agencies with a very, very heavy security presence where people are, say, forced to convert to Islam, forced to behave in certain ways, have their children taken away from them, where women are systematically raped, where people are forced to work without pay on commercial farms, this sort of thing. These camps, perhaps one can call them concentration camps. Ingen utenfra har fått komme inn i en slik camp, og det finnes ikke bilder derfra. FN har hatt en sentral rolle i oppbyggingen av disse leirene, og gjennom OLS leverer de inn mat. Men på spørsmål fra oss ville de ikke snakke om hvordan disse leirene fungerer, eller hvilken rolle de egentlig har. Ja, det er en god spørsmål. Etter at flyet vårt dro, har radiooperatøren Nuba prøvd å kalle opp Lokishokyo. Etter to døgn begynner det å bli en desperat situasjon. Det er flere sårede etter de siste trefningene. De trenger legehjelp og medisiner. Det er ingen som vil sende opp et nytt fly. Inni denne hytta ligger Koko. Han er hardt skadet, og situasjonen er livstruende. Koko er 16 år og soldat. Faren er drept i krigen. Familien klarte seg ikke på egen hånd, og de søkte hjelp i en peace camp. Siden har ingen hørt fra dem. Det er hans tante som våker over ham. It seems something strange is happening all the time in Loki. They are now changing the cargo again. Inne på sykehuset ligger det enda flere skadede soldater og venter. En av dem er Fred. Yes, this was in the house. So when I have been shot, yes, in your and also here. Yes. Yes, is the bullet where I was here entry and the out here. Exit is here. Yes, and this is another one. Because we are fighting, we are always have injuries of shots and such things. You see, it's already 8:30. They are already delayed for almost 2 hours, and after 1 hour, they will say it's too late. Yeah, but I don't think there will be a problem. That is very bad, very bad. Kade ara three, ara three. Turkey channel three, or the channel three, or the channel four, out in Anwasa. I don't know exactly what's happening. I know what's happening, but I don't know why. They have changed the cargo in another plane. So they are delaying again. So I don't know what's going to happen. Det skal gå enda et døgn før det kommer et fly. Du kan argumentere for at nødhjelp til en viss grad kan forlenge krigen. Ved å bringe masse ressurser inn i området kan de manipuleres vekk, slik at de stridende partene selv får mat, selv får ulltepper, selv får også penger, slik at de kan drive krigen. På denne måten så vil jo nødhjelp kunne være med på å forlenge krigen. Så at 10 years down the road we have a situation in which OLS, probably for the majority of its time, if you add up its net benefits, they haven't been very substantial. It has kept people alive, but it has probably also kept the war going. It has changed the character of the war so that in certain areas civilians are exploited more. They're brought into feeding camps in order to attract aid, this sort of thing.
But the question that the OLS repeatedly asked itself was, what happens if we pull out? Does this improve the situation or not? And every year, the legitimate answer to that question was, it doesn't improve the situation, because both sides are going to carry on fighting the war. And all we're going to do is, some soldiers may go hungry, but a very large number of civilians are going to go hungry. Den massive nødhjelpen til folket i Sudan blitt sammenlignet med det å fete opp en okse før den skal slaktes. Det klart at vi har ikke noe valg annet enn å gå inn og hjelpe de menneskene som lider der nede. Vi har jo vært der nede selv og så på elendigheten, og det er forferdelig. Så man kan ikke ta den holdningen at når man nå redder disse livene, så er det bare fordi at de da senere skal bli kanonføde, eller hva man vil kalle det. OLS has become very important for the UN and for a number of the donors. Partly out of despair, people have got so despairing about Sudan, so frustrated about Sudan, they just don't know what to do. And the bottom line is, oh, let's continue the humanitarian aid. And the bottom line of that is, let's not think about new creative ways of doing it, let's just stick with what we have, what we know, which is OLS. And one of the reasons for that is because the OLS lobby, including its member agencies, is well organized and it's loud and it will make a fuss if it's not fully funded. Problemet med humanitær innsats er at det kan bli en sovepute. Nordmennene gjør en så god humanitær innsats i Sør-Sudan at andre større aktører slipper å gå inn og presse fram fred. Det er et av de store paradoksene i vår tid at humanitær bistand har blitt mer og mer effektiv, samtidig som politisk motevne til å legge politisk press og militært press, det har blitt mindre og mindre, ikke minst i Afrika. I det hele tatt, konflikten der nede ligger jo ikke på FNs bord. Den ligger ikke i FNs sikkerhetsråd. Den er ikke oppe til politisk behandling i FNs sikkerhetsråd. Og det er ingen andre som heller har tatt til ordet for at man skal gjøre noe tilsvarende. Etter å ha ventet i 3 døgn får vi endelig beskjed om at et fly har tatt av fra Lokishokio for å bringe de sårede til medisinsk hjelp. Men for Koko kom flyet for sent.